Ja, hei. Nå det fredag 27. august. Jeg våkna opp til en melding fra Smittestopp-appen. Å få varsel fra Smittestopp-appen, det unner jeg faen ikke min verste fiende den gang, altså. Hvor det da står, du har fått en ny melding med viktig informasjon. Åpne appen, typ. Og da går jeg direkte inn. Og ansiktet mitt holdt jeg på å si, møtes da med denne meldingen. Du har vært i kontakt med noen som har påvist covid-19 og kan ha blitt smittet. Det er ikke en hyggelig melding å våkne opp til. Og det som er enda mer interessant da, kan man jo si, er jo at jeg har jo hatt fadderuke forrige uke. Jeg prøvde å vlogge litt fra det, jeg vet ikke helt om jeg fikk vlogga noe som helst egentlig, eller om jeg fikk posta video om det i det hele tatt, om det ble en bra nok video, men i hvert fall så var det fadderuke forrige uke, altså uka før studietiden, hvor man skal bli kjent med hele, alle de du skal begynne å studere med og sånn. Og da har jeg jo to i den faddergruppa mi som har blitt smittet. Og jeg fikk også mail i går kveld om smitte i forelesningssalen jeg satt i denne uka. Altså de første timene på skolen, både tirsdag og onsdag. Men jeg var ikke der på onsdag heldigvis, men var der jo på tirsdag. Nå er jeg nærkontakt av 4 mennesker som er smittet av korona. Det går jo bare en vei den. Jeg skal ta test nå om en time. Jeg er fullvaksinert, men det som er at jeg ble på en måte teknisk sett fullvaksinert i går, fordi at da var det en uke siden jeg hadde tatt siste dose. Og alle nærkontaktene jeg har på en måte hatt nå med folk som er smittet, var jo før det hadde gått en uke etter jeg tok vaksina, hvis dere skjønner hva jeg mener. Så jeg var teknisk sett ikke fullvaksinert når jeg var i nærkontakt med disse 4 menneskene. Det er jo snakk om noen få prosenter, holdt jeg på å si. Jeg er jo ganske fullvaksinert når jeg møtte de. Så egentlig, i teorien, så skal det jo være veldig liten sjanse for at jeg er smittet. Men jeg klarte meg å begynne å snufse, og jeg har jo klart at jeg har vondt i halsen, og jeg bare, jeg orker ikke det nå. Ja, da har jeg hatt tannkrem på leppa. Hele tiden, det er fint. Men så sto det at hvis man var fullvaksinert eller hadde hatt korona de siste halvåret, så gjaldt ikke denne meldingen deg. Men da var det sånn, jeg tar en test, ja. rent etisk. Det som er jævlig er at jeg er jo i Tønsberg nå, hjemme hos mamma og pappa. De er for så vidt ikke her, de er i Oslo og står på hytta og mye greier. Så jeg er jo her for det første alene, som jo er på en måte, det er digg det når jeg, hvis jeg skal være her alene lenge, liksom. Hvis det er sånn det blir. Jeg har jo ikke noen mat, jeg har ikke noen snacks, jeg er liksom, jeg har nada. Og jeg orker ikke noen karantene-greier nå, når jeg er ferdig med det. Men det virker liksom ikke som at det blir karantene, mindre jeg på en måte blir smittet selv, da. Jeg kommer til å holde meg unna folk, og kommer til å holde meg hjemme til jeg får svar på den testen, fordi det, ja, det er jo på en måte sånn man gjør. Så måtte avlyse noen legetimer og noen greier, som egentlig var hele grunnen til at jeg kom til Tønsberg, men ja. Whatever, alt for å ikke spre den jævla rånaen. Så jeg tar vel egentlig bare med dere på det jævelskapet her. Og så er det jo bare å følge med. Ja. Snakkes når vi drar til legen. Holdt jeg på å si til testsenteret. Nå så er testen min om et kvarter, og jeg er på vei ut døren. Jeg måtte bare smake på et eller annet nå, for å kjenne at det liksom, at jeg ikke har mistet liksom smaksløkene mine, holdt jeg på å si. Tror jeg ikke jeg har smakt på salt, det var det første jeg fant. Nå smakte jeg at det var salt, eller sånn. Jeg ble liksom egentlig litt stresset, fordi jeg egentlig ikke smakte så veldig mye. Men det føler jeg bare sånn å innbille meg. Tror du det skal gå helt vidt? Men det som er jævlig, er jo at jeg har typ ikke med meg klær til Tønsberg, jeg har bare med meg liksom noen basic ting. Jeg får nok ikke filmet inne på testsenteret, men den jævla testen her har jeg tatt 30 ganger. Og det tror jeg uten ordet, jeg tror jeg nesten tatt den 30 ganger. I hvert fall 20. Så det har blitt noen karantener på den gutten her. De kjenner meg igjen på teststasjonen. Det vet jeg faen ikke om det er så jævlig bra. Jeg tror nok ikke at jeg har korona, altså. Jeg vet ikke, jeg tror virkelig ikke det. Nei, jeg føler det er så liten sjanse for at jeg har det. På en måte, men jeg vet ikke. Jeg kan jo hende. Det er sånn noe som liksom er vaccinated and everything. Men ja, jeg får egentlig bare se, jeg tror jeg snakker med dere når jeg er ferdig med testen. Så får jeg svar på hurtigtesten ganske raskt, og så får jeg svar på cellutesten forhåpentligvis i morgen, hvis ikke jeg er heldig å få den i kveld, men jeg tviler på det, for det er jo veldig mye smitte nå, så det er sikkert, de har sikkert nok å gjøre der oppe. Nok tester å analysere, for å si det sånn. Da var testen ferdig, og det kiler altså så jævlig i hele systemet. Men jeg fikk i hvert fall både hurtigtest og vanlig test, som jeg er veldig glad for. Så er det egentlig bare å vente da, på prøvesvaret. Vi snakker altså, tenker jeg. Yeah. Jeg kom nettopp inn døra hjemme, and guess who got the results? Bare på hurtigtesten selvfølgelig, men er det veldig korona, så innbiller jeg meg at da slår vi ut på den. Skal vi se her. Hæ? Nei. Hæ? Nei, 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 nei. Nei! Hæ, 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 hæ. Ah! Hva faen? Å nei,
Nei. Hallo? Hei, hvor er du? Hei, ja, korona. Har du? Ja. Nei. Koronavirus er påvist, det betyr at det ble funnet koronavirus i prøven da du har covid-19. Ja. Er du dårlig? Nei. Du er fullvaksinert? Ja. Ja. Herregud. Hva gjør jeg nå, liksom? Ja, du blir i hvert fall hjemme. Ja, ja. Kan det ikke være sammen med deg videre, eller? Jeg vet ikke. Nei, jeg tror de ringer jo sikkert meg ganske snart. Ja, stakkars deg. Altså, jeg er helt i sjokk nå. Jeg føler det liksom, seriøst, er en, holdt på å si, drøm, men et mareritt, liksom. Det her er det, og det er så jævlig, for det er bare sånn, å, det er så jævlig å liksom si fra til folk sånn, jeg har korona, liksom. Og vi var sammen for noen dager siden. Åh, det her skal jo egentlig på en måte nesten ikke gå an, eller sånn, jeg vet ikke. Hallo? Kjenner du det? Nei. Det er helt, altså, jeg tok testen for en halvtime siden, og så, jeg tenkte liksom ikke jeg kom til å, jeg var bare sånn, jeg har testet, liksom. Men du er positiv? Ja. Oi. Nei, men kan ikke du ringe meg en gang du har blitt oppringt av de? Jo, det skal jeg gjøre. Hva faen? Men det som er jævlig nå er at jeg var hos bestemor og bestefar for noen dager siden, liksom. Og det er sånn, de er fullvaksinert, men det er jo egentlig jeg også. Jeg fikk jo korona for det. Det er så jævlig å liksom si fra til folk. Jeg får en sånn skyldfølelse, liksom. På en måte, selv om jeg ikke burde ha det, men du sitter og blir liksom litt sånn her, altså du vet at du på en måte ødelegger, eller at du gjør andre mennesker stressa. Men flere er det jeg har vært med, jeg har ikke vært med noen flere enn de her, jeg har jo det. Og nå ringer smittesporeren, samme smittespor som jeg hadde forrige gang. Hallo, det er Heine. Og så har du selvsagt positivt. Ja. Til tross for at du er fullvaksinert. Ja. Ja, det er dårlig gjort. Ja. Da er det dårlig sett, for da må jeg spørre deg litt forskjellige ting her. Mhm. Har du noen symptomer? Ok, ha det bra. Ha det bra. Ikke sant? Altså, jeg er fortsatt helt i sjokk. Heldigvis så var det bare to stykker jeg tenkte å på en måte oppføre som nærkontakter, fordi det bare er de siste 48 timene, og hun ene er fullvaksinert, som gjør at ikke det her på en måte går utover henne, sånn at hun må sitte i karantene eller noe. Men sånn som hun andre, det tror jeg kanskje at hun må. Hun skulle egentlig på hyttetur i dag, liksom. Jeg får jo dritdårlig samvittighet, liksom. Men, altså, ja, jeg vet ikke, jeg får liksom ikke gjort noen ting med det heller. Men jeg glemte jo selvfølgelig å si til hun smittesporeren at jeg var hos bestemor og bestefar for to døgn siden. Så det må jeg jo si. Men hun sa at det hender at man kommer på ting i etterkant, liksom. Og da er det bare å ringe, liksom. Og så gikk han jo tom for strøm, så det passet jo jævlig bra. Og jeg har jo nesten ikke med meg noe klær fra Tønsberg, eller jeg har liksom ikke med meg noe chilleklær. Den her er fra Tønsberg. Den her er bare her, liksom, fordi jeg hater den, virkelig. Men alt av sånn chilleklær og kosesett og sånn har jeg jo i Oslo. Og nå skal jeg sitte her inne til 6. september. Det er 10 dager fra nå. Åh, det er bare sånn. Er det mulig? Er det fuckings mulig? Beklager altså, men hva faen? Jeg ble i hvert fall veldig glad nå, fordi at bestemor og bestefar er tydelig, eller de er tydeligvis utenfor min smittetid, liksom. Så de trengte ikke å forholde seg noe til det, men jeg skjønner egentlig ikke helt det. Åh, jeg vet ikke. Jeg bare, åh, det her. Jeg angrer på at jeg dro dit, hvis du skjønner hva jeg mener. Men samtidig, så man kan jo ikke tenke sånn heller. Da hadde jeg jo null symptomer, og liksom, ja. Det var liksom en helt annen situasjon. Og jeg har for så vidt også null symptomer nå, så det er jo kjempefint. Nå må jeg bare få liksom søstra mi eller noen bare så handle masse mat for meg da. Jeg har jo ikke en dritt her. Tenk at jeg kommer til å miste smak. Holdt jeg på å si smaksans, holdt jeg på å si hva heter det? Smaksløkene mine, heter det. Faen så flatt hår. Nå har jeg dusjet og kommet meg inn i morgenkåpa til pappa, for det er det eneste komfortable jeg har her i Tønsberg. Men jeg har i hvert fall fått laget meg pizza, jeg vet ikke om du ser det. Jeg filmer liksom på mobilen, det blir så veldig dårlig. Jeg har i hvert fall laget pizza, nesten spist halvparten allerede. Nydelig. Og knertet en, oi, den dobbelaka. Knertet en Pepsi Max, skulle jeg si. Jeg skulle også ha på høreklokker, holdt jeg på å si, det er jo ikke en kjeft her inne. Men jeg liker det.
Nå så skal jeg vel egentlig bare se på PC-en, at jeg på å se på noe YouTube og noe serier og sånt nå hele kvelden. Så det er egentlig at jeg avslutter den vloggen her, spesielt med tanke på at jeg også ikke har kamera og kameralader og sånt nå. Da har dere i hvert fall fått et lite innsyn i livet med covid. Anbefales ikke. Det gjør det ikke. Og det her er dag 1. Jeg er liksom 9 dager til. Sånn her. Så det blir jo jævlig spennende. Og det er liksom ikke karantene, eller det er liksom isolasjon. Så det er sånn, jeg kan egentlig ikke gå tur, tror jeg. Eller jeg må lese meg litt opp på det da, men jeg tror det er enda strengere enn karantene. Oi, oi, oi. Ja, nei, men takk for at dere så på, så snakkes vi in my next video. Bye, everybody.